Du vet den boka her? Eller du vet kanskje ikke den boka her, men du vet den boka her. Det her er den norske oversettelsen av den boka her. Det her er ikke så mye en anmeldelse av oversettelsen som bare en rant om hvordan folk syns at den titelen her er dårlig. Faen ta skjebnen. Jeg skal innrømme at det ikke er like poetisk og vakkert som The Fault in Our Stars. Feilen i våre stjerner. Det er så direkte oversatt, og det høres ikke bra ut i det hele tatt. Det blir ikke like poetisk og vakkert. Det blir ikke bra, og en innmari dårlig oversettelse av en bok vi alle er veldig glad i. Ok, så kommer vi til mitt neste punkt, ordet faen. Jeg blir like frustrert hver gang jeg hører noen som oversetter faen ta skjebnen med fuck faith. Fuck fate. Det første gang jeg hørte det, så var det fuck destiny. For det første, ikke destiny. Fate. For det andre, faen er ikke et like sterkt uttrykk som fuck. På norsk så har vi et hakket mer liberalt syn på banning. Jeg leste nettopp en artikkel om en oversetter som er nødt til å gjøre andre ting med banning når de oversetter fra norsk til andre språk. Fordi at det er en kulturell ting som verden vil bare se på Norge som et veldig barbarisk land hvis de får høre all banning. Så problemet da, er at faen er kanskje det var et sterkt banneord for 50 år siden. Nå så hører du det overalt. Du prøver selvfølgelig å la være at ungene dine begynner å snakke så stygt. For eksempel så prøver vi å moderere oss når vi snakker i offentlige sammenhenger, eller når vi snakker med barn. I norsk film så blir jo ikke et faen sett på som en så stor oversettelse som et fuck blir i amerikansk film. Jeg mener, man kamuflerer fuck med for eksempel fudge eller frack. Hvis man skal oversette fuck fate til norsk og beholde de konnotasjonene som fuck har på amerikansk til norsk, så må du si noe sånt som vi se hva det styggeste bannerdet jeg kan gå på. Jeg tror vi må sette sammen den norske banneren her. Faens jævla hestkuksskjebne. Og jeg tror ikke man kunne hatt det som en titel på en ungdomsbok, ikke engang i norske bokhandler. Det jeg skulle prøve i dag var å oversette faen ta skjebnen, den norske titelen på The Fault in Our Stars, til et engelsk som er representativt for den faktiske kulturelle greia. Faen ta skjebnen. Jeg har et relativt konkret eksempel. Her sier Isaac, det er prebegravelsen. God damn it, Augustus, editing your own eulogy. På norsk så er det oversatt med faen heller, Augustus, skal du redigere din egen minnetale? Så la oss da bli enige om at goddammit er nærmere faen enn fuck. Og vi kan jo være helt enige om at goddammit og fuck er to vidt forskjellige ord. Jeg må drikke litt te for å roe meg. Men man kan selvfølgelig ikke si goddammit fate. Fate be damned, kanskje? Poenget mitt er at faen ikke er et veldig kraftig kraftuttrykk. Og at fuck er mye styggere. Jeg har et eksempel, jeg har en anekdote, yes! Faren min er lærer i videregående skole. En gang så var han veileder for en amerikansk utvekslingsstudent. Elevene kommuniserte nødvendigvis med denne fyren på engelsk. Og min far fikk en klage fra en elev, fordi han hadde fått anmerkning for å si fuck til denne studenten. Det ville du fått i amerikansk skole. Det kommer litt an på konteksten selvfølgelig, men hvis du sier faen til en lærer i norsk skole, så får du kanskje et stygt blikk. For å ta det helt bokstavelig, så betyr faen, faen er jo en sammentrekning av fanden, som er et gammelt ord for djevelen, så devil may take fate. Det var virkelig ikke helt elegant. Damn fate. Screw fate? Kanskje? Screw er kanskje litt hevre igjen. Jeg er ikke oversetter, men det jeg vet er at faen ikke kan. Det kan bare ikke oversettes med fuck. Kan vi være enige? Okay. Takk skal du ha. Jeg burde egentlig ikke være så oppgitt over det her, men jeg er bare så lei av at språket mitt, jeg har et nært forhold til språket mitt, det har sikkert du også, ikke mitt språk, men til ditt språk. Språket mitt blir degradert, sakte men sikkert, av dem som bruker det. Av oss som bruker det, til at det må ha en direkte oversettelse til engelsk. Men det har ikke det. Og så driver folk og sier at norsk har så mye dårligere ordforråd enn engelsk, og da sier jeg det.
da har du ikke et spesielt godt ordforråd. Når alt det her sagt, så er jeg veldig lei av at norsk ungdomskultur blir degradert til en ting hvor når voksne skal gjøre noe med det, så er de nødt til å legge inn et banneord av noe slag. Filmen Få meg på for faen. Eller filmen Kyss meg for faen i helvete. Ja, eller faen tar skjebnen. Selv om faen ikke er et veldig stygt uttrykk å bruke i norsk dagligtale, så forurenser det språket ditt litt, da. Det er fullstendig unødvendig. Da Få meg på for faen kom. Da var det litt edgy, ikke sant? Det var litt edgy, og det var liksom ungdommelig og kult. Men det blir litt utvannet, du vet da.